Då ska vi ta en titt på hvordan vi aktiverer eller deaktiverer aldersmatrise på kontingent eller treningsavgift. Det første vi gjør er å gå inn på fakturering og på innstillinger, og vi går deretter bort på avgifter. Nå ser jo vi for så vidt til venstre at på Florø Sportsklubb, altså på klubben, så er aldersmatrise aktivert. Dersom jeg ønsker å gjøre endringer på kontingenten, så er det på klubbnivå jeg skal være. Er det på treningsavgift, så må jeg da endre til en av greiene her. Og da er det sånn at på hvert enkelt ledd så kan vi ta stilling til om vi skal bruke aldersmatrise eller ikke. Det vil si at på klubben så kan vi velge å bruke aldersmatrise på kontingenten. Og så kan vi si på fotballen at nei, vi ønsker ikke å bruke aldersmatrise på treningsavgiften. Men svømming ønsker å bruke aldersmatrise. Så her er det mulig å gjøre endringer på hvert enkelt ledd. Jeg viser det på klubbnivå, for framgangsmåten er akkurat den samme. Nå er jeg på avgifter og ser for så vidt til venstre her at aldersmatrise er aktivert fordi vi har en fane seg til aldersmatrise. Dersom vi ikke ønsker å bruke det, så går vi på avgifter og ser at her er det en boks etter bruk aldersmatrise. Når den er avhuket, så er selvfølgelig aldersmatrise aktivert. Og dersom vi ønsker å ikke bruke det, så tar vi vekk den avhukningen, altså trykker der, og trykker på lagre rett under. Da ser vi at aldersmatrisefana er forsvant. Og nå anbefaler jeg å trykke F5 på tastaturet for å oppdatere siden, sånn at alt er i orden. Og så er selvfølgelig framgangsmåten like enkel dersom man ønsker å bruke aldersmatrise. Da går man hit og huker opp det. Og trykk på lagre. Da ser vi at aldersmatrise kommer tilbake, og aldersmatrise blir da liggende ned på kontingenten. Eller treningsavgiften, dersom man gjør på greien. Så er det av og til at det feltet her er gråa ut, og ikke mulig å trykke på. Og det er fordi at man allerede har en kontingent, eller en treningsavgift som motsier det du prøver å gjøre. For eksempel så har du allerede en kontingent der du ikke bruker en aldersmatrise, og når du da prøver å avhuke at du vil bruke aldersmatrise, så sier den at nei, det går ikke, for vi har allerede en kontingent uten. Så det du må gjøre da er å slette den kontingenten, så må du bla deg ned, trykk på lagre, og så anbefaler jeg på ny å oppdatere siden ved å trykke på F5, sånn at alt er oppdatert. Da skal du kunne ta vekk den brukaldersmatrise og trykke på lagre på nytt.